Første avisa på Røros kom ut 6. august 1868. Og det var boktrykker Andreas Halvorsen som var utgiver. Avisa etter Fjellposten og hadde undertitelen Søndre Trondheims Amtstidene. Avisa kom ut hver lørdag og kostet 72 skilling for halvåret. For å kunne starte avis på den tiden der, så måtte den ha kongelig bevilling faktisk. Så Halvorsen, som da hadde drevet trykkerier i Oslo, Kristiansand og Horten, han kastet blikket mot Røros og søkte om bevilling, der det het at det må jeg nesten sitere. Efter de opplysninger som er bleven meg meddelte, skal det være trang til å få et boktrykkeri opprettet på Røros. Der finnes nemlig intet boktrykkeri i hele Søndre Trondheims amt. Og det må være således være forbundet med ikke ringe ulemper, så vel for det offentlige som for privatmann at få trykte saker utførte. Jeg våver derfor tro at anleggelsen av et boktrykkeri på Røros vil det være i det alminneliges interesse, og håper derfor at den underdanigst ansøkte bevilling nådigst tilstås meg. Halvorsen fikk bevilling, og så gikk ferda mot Røros. Og det fortelles at han og familien kom gående faktisk, og hadde noen eiendeler i Handkjære. Høres veldig rart ut i våre dager, men det er ikke utenkelig at det var sånn det skjedde. Dette var jo 9 år før Rørosbanen var fullført. Om en ikke hadde hest, eller andre trekkdyr, så var det vel vår hest selv å dra kjære. Ellers er det verdt å merke seg at Halvorsen kom for å drive trykkeri. Altså gi ut trykksaker som folk trengte, og det offentlige og Rørosverket og private. Og dermed avvis, det var bare ett ledd i den virksomheten han så for seg. Men avisa kom da ut en gang i uka i starten. Det var vel ganske vanlig, da var det ikke det, at det var boktrykkere som ga ut avis? Det var helt vanlig. Det var det de var fagfolk først og fremst. Så det var samfunnsinteresserte fagfolk, kan man si. Kan du si noe om den redaksjonelle uavhengigheten? Var den, kan du sammenligne med den i dag? Eller? Med Fjellposten? Ja. Ja, det kan ta litt fra, kan ta litt fra programerklæringen, hvis man skal si det. At avisa skulle inneholde uttalelser og beretninger på det kommunale, økonomiske og politiske felt. Meddelelser og fremskritt i åkerbruk, industri og fabrikkdrift, beretninger av allmenninteresse innen distriktet, utdrag av det snart sammentredende stortingsforhandlinger, samt de viktigste begivenheter fra inn- og utland. Så det var folkeopplysning det handlet om? Folkeopplysning, velskrevne avhandlinger, der kan tjene til opplysning og dannelse for den allmenne mann. Opptages med takknemlighet, står det. Anonymiteten vil strengt blive overholdt. Så står det personlige angrep, og hva dermed står i forbindelse med opptages ikke. Så det var tydelig, det skulle ikke være noe meningsblad i den forstand. Her var det folkeopplysning, som du sier. Og det var vel kanskje litt typisk for hvordan aviser ble laget både på 1800-tallet og langt utover på 1900? Ja, i hvert fall på den perioden. Kan si før 1880-året så var det for flest en sånn da. Så det kan vi jo si litt om, altså aviseren før 1870 i hvert fall var dominert av annonser og økonomiske og religiøse betraktninger. Stor forskjell fra i dag da? Veldig stor forskjell. Ja, det sies her at det tok for eksempel et år før den franske revolusjonen ble omtalt i norske aviser. Så det sier litt om, det var ikke så raskt ute. Men det var liksom ikke det viktigste heller, det å bringe nyheter var liksom ukjent. Nyheter, sånn som vi tenker på det nå. Det endret seg vel egentlig ganske fort. Altså, jeg har sett litt i aviser tidlig på 1900, og da var det jo ganske oppdatert for eksempel på
Første verdenskrig når den startet. Skjedde veldig mye fra 1880 utover. Men det kan vi ta litt om også. Altså, de første avisene, tidlige avisene i Norge, var ikke noe opplagssuksess i det hele tatt. Folk leser ikke aviser, rett og slett. Altså, nordmenn var jo ikke analfabeter på 1800-tallet, men de brukte jo ikke lesekunnskapen veldig mye, da. De hadde sånne huspostill, altså religiøse skrifter, salmbok, andagsbok, og verdslige bøk, det var almanakken, var utbredt. Men utover det, så det her med lesing, de hadde jo ikke for det første, ikke tida, så folk jobbet og strevde jo med å skaffe mat og klær til hus og hjem, og hadde jo ikke så mye tid til overs heller. Når kom det skiftet at folk for alvor begynte å lese aviser? Ja, det kom da fra 1870-årene utover. Og det har jo med rammebetingelser å gjøre. Altså for det første så fikk Norge egen papirproduksjon i 1860-årene. Det betydde at papiret ble billigere. For avisene var ganske dyr altså, etter forholdet før der. Papir var dyrt. Med egen produksjon så ble papiret billigere. Så har du postvesenet som var kraftig utbygd, ble utover på 1850. Og så har du ja, kommunikasjoner i hele tatt. Altså, Rørosbanen her kom jo 1877, kjempefremskritt. Og det ble bygd flere veier, nye og bedre veier. Og det gjorde det jo enklere da, å utgi avis. Så det var liksom rammebetingelsene. Og så har du det der med politikken og de her samfunnsinteressen på den andre siden. Og den økte jo da ganske voldsomt med de her rikspolitiske kampene på, ja, som endte med innføringen av parlamentarismen i 1884. Og danset av de to første politiske partiene. Da var det veldig, og det var liksom en politisk oppvåkning i Norge. Og det gikk vel også fremover mot 1905 med unionsoppløsningen da? Det gjorde det også, det er helt klart. Men hvis vi da ser 1900, så har vi allerede flere aviser på Røros, har vi ikke det? Ja, nå går det. Du har fått frem. Du er på 1800, du fortsatt. Ja, helt på bakken. Jeg har kleppet, tror jeg. Ja da. Nei, altså, jeg kan nevne at i 1848 var det 40 aviser i Norge. Og den største var altså Morgenbladet med 2500 eksemplarer. Og det var den eneste over 1000. Altså, blant det som ble betegnet som vi kjenner som avis, da. Men så hadde du det der for fattig og rik, det var en sånn religiøs blad, de hadde faktisk 30 000 tidsskrift. Og så hadde du Allmuevennen, ca. 20 000. Allmuevennen, den var ganske utbredt på Rørosdistriktet. Det var fortellinger og opplysningsstoff og illustrasjoner, tegninger. Skal vi se, ja. Jo, det var antall aviser. Altså 48 nevnte vi i 1848. 1875 var det 56. Litt av økning. Så 172 år under det skiftet. Så det startet veldig mange på slutten av 1800. Ja. Og 221 i 1910. Så det er liksom mellom 1880 og 1910. Enormt etablering til avisen. 1910 var det kanskje flere enn det i dag, for det er vel ikke over 200 i dag, er det? Nei, det er nesten... Ja, nei, det tror jeg er riktig. Det er så mange har vi ikke nå. Så, og sånn var jo utviklingen på Røros også. Det er egentlig helt sammenfallende det som skjedde på Røros med landet for øvrig. Kanskje det spesielt for Røros er at det var faktisk antallet. Altså det var tre, det vi kan kalle lokalaviser. Samtidig. Det er mye på en såpass liten
plass. Så var vi innom der med meninger, og det var jo... Det dannet jo politisk diskusjon, dannet jo grunnlaget for Fjelljom da, sammen med de her rammebetingelsene, skal man si. En boktrykker, Halvorsen, han døde allerede i 1871. Han fikk bare 4 år på Røros. Og da var det kona og døtrene som drev den avisa videre. Og de gjorde jo på den måten at de ansatte redaktører og trykker da, som gjorde det praktiske. Så tidlig på 1880-tallet, 82 eller 83, så hentet vi en kar fra Trondheim som heter Olaf Oberg, som skulle være trykke avisa og redaktør. Og med han så kom det vi kan kalle for stamfar nesten, for nesten sier for alle pressefolk på Røros ettertid. Det skal vi komme litt tilbake til. Han var trykker som sagt, og redaktør i Fjellposten. Fjellposten tok kongens parti i de her stridighetene om veto-strid og sånt på 1870-80-tallet. Og var da altså, imot Venstre og Sverdrup og ja. Så var altså en konservativ holdning, kan man si da. Mens Olaf Oberg var jo stikk motsatte. Han var veldig radikal og engasjert venstremann. Så det her gikk jo ikke særlig ihop, for han var jo underlagt avisa sitt syn, så han sluttet som redaktør ganske fort og fortsatte som trykker. Samtidig så la han planer for sin egen avis. Og sammen med en Ålbygg Hofstad og en kar fra Os, en Ole Strand, så startet han Fjelljom da i 1886. Jeg tror de lånte 1000 kroner for å kjøpe nødvendig utstyr. Og Fjelljom var jo som sagt fra første dag et organ for Venstre. Frisinnet blad for Røros, Åren og Nordre Østerdalen er undertittelen. Navnet Fjelljom er for øvrig hentet fra diktsamling som Ålbyggen Anders Reitan skrev. Et dikt som heter Fjelljom. Innholdet i Fjelljom fra starten var veldig radikalt. Det lå langt til venstre for Sverdrups venstre. Og var i høyeste grad frisinnet. Så i 2 år da, så kom jo Fjellposten og Fjelljom ut samtidig, men så gikk Fjellposten inn i 1888. Man nesten tar med litt om, for å vise hva radikal Fjelljom egentlig var, altså. Lese et lite utdrag fra en lederartikkel. Slutten på 1880-tallet, vil jeg tro. Fjelljom er et radikalt blad. For radikalt for mange av de eldre utover bygdene. Men det nytter ikke lenger å ligge og slepe på alt dette gamle seige. Det er ungdommen som må bære fremtiden. De gamle får man late akterut. Skal man komme noen vei? Skal Fjelljom kunne trives med bladet av ungdommen med? Derfor ungdom og unge av sin støtt bladet. Virk for retts utbredelse og skriv i det. Dra fram i lyset alt muggent og halvråttent. La opplysningens klare lys skinne på det, så uten verden kan se styggedommen. Norge er et for vakkert land til å ligge i all denne skodde av uhumskheter. Samfunnsstøttene, disse som i lange tider har gått og vært gudsmønstre, bare fordi ingen har våget å dra dem frem til beskuelse, er rasende sinte på blad og ønsker det ditt pepperen gror. De går bare og venter på at den fattige djevel av en trykker, som ikke hadde et øre til å begynne med, skal gå skakk. Så de igjen skal få det rolig og fredelig. Herregud, la dem leve i håpet da. Det kunne man jo sikkert ha skrevet i dag også. Ja, det her var kraftig kost. Og klart at det ble lurveleven på Røros, for det var ikke alle som var enige i det her da.
Ja, det klart at Fjelljom sine skriverier skapte ganske mye diskusjon på det også, og mye omtale, både positiv og negativ. På Fjellposten så sto det en stund etter Fjelljom kom ut at det var egentlig ganske rolig og fordragelig på Røros, bortsett fra den støyen som Fjelljom skapte. Sorry. Det fanns jo selvsagt folk som var veldig opprørt, sint på Fjelljom og i standpunktet de hadde. Så det lå jo i kortet at her kom det til å komme et motsvar også, og det gjorde det. 1894 kom Dovre ut, som var en konservativ avis. Og så, ja, som et svar på Fjelljom da. Dovre, så vi kan ta litt fra programerklæringen deres også. Det som bringes fram for offentlighet må være sannheten. Man har sett nok av at en lokalavis bærer fram noe som kun tjener til å sette vondt blod og såre. Delvis fordi saken fremstilles så ensidig at sannhetens grense går temmelig nær og blir delvis usannhet. Det går dog an å fremstille motstridende anskuelser som dannede mennesker, skrev Dovre, og det var klart mynta på Fjelljom. Så Dovre kom ut som en reaksjon på at Fjelljom var for radikal, rett og slett? Ja, det må man si. Det var rett og slett et svar på. Så kan jeg også si at altså, Høyre og de konservative kreftene og partier trengte jo et organ som sitt talerør, og da startet de da Dovre. Så det var jo, altså Fjelljom var jo venstreavis, og fremmet jo Venstre sin politikk. Og angrep jo høyresiden, og da trengte jo høyresiden sitt organ. Dovre, fremste initiativtakeren her, var en stortingsmann, Hektoen fra Tynset. Så var det en prest som heter Jervel fra Tolga. Og så var det skoginspektør Sakse fra Røros. Det var liksom de tre som sto i bresjen for Dovre. Den avisen skiftet veldig ofte redaktører da, frem til 1901. Da kom en Henrik Grønn. En veldig markant personlighet i Røros-samfunnet i flere ti år. Han ble redaktør og eide avisen også. Og ellers kan jeg si om Dovre at det er den eneste lokalavisen som har prøvd seg på å gi ut avis hver dag. Så i 1905, med all diskusjon om unionsoppløsning, da kom Dovre ut hver eneste dag. Så Henrik Grønn var en utrolig god pressemann. Hadde sans for salg og økonomi. Og tog for seg ganske kraftig av annonsemarkedet. Så den konkurransen merket nok både Fjelljom og senere arbeidsrett når den kom. Så, men for å avslutte på Dovre, de 1920-årene var jo en halv tid for alle aviser. Og i det hele tatt alle bedrifter, så kjempestor arbeidsledighet. Og folk hadde dårlig råd. Og holde aviser var ute det første de tenkte på da, kanskje. Så avisen slet, og Dovre slet og gikk inn i årsskiftet 1926-1927. Da var det over for Dovre sin del. Men da var allerede arbeidsrett. Det er sånn at det var tre aviser en periode da. Ja, da var arbeidsrett godt i gang. Fjelljom var som sagt radikal, og tok også tok parti for arbeidsfolk sine interesser. Det så han ikke minst under Røros-streiken i 1901. Den streiken var den mest langvarige og alvorligste streiken i Norge til da, faktisk. Var til 9 måneder. Startet med at verket sette ned lønningene med, var det 10%. På grunn av dårlig økonomi. Og det vakte jo harme
og arbeideren gikk til streik. Så, men som sagt, Fjellheim tog jo parti for dem, Dovre tog parti for verket. Så her var det som motstridende interesser da. Så en kan vel si at det ikke kom arbeideravis på Røros før i 1907, hadde det også sammenheng med at Fjellheim var såpass radikal. Så var det mange andre årsaker også da. Fordi at altså der, arbeiderbevegelsen og fagbevegelsen ble jo mye sterkere etter århundreskiftet. Og det var jo lagt planer for arbeideravis på Røros, forskjellige former. Blant annet at Ny Tid i Trondheim skulle opprette en form for avdelingskontor her, og en del sånne planer som det ikke ble noe tå. Og så skjedde eierskiftet i Fjellheim i 1901, da solgte en Olav O. Berg avisa og virksomheten og flyttet til Tynset, der han startet Østerdøren noen par år senere. Og da var det ofte eierskifter i Fjellheim noen år fremover, og litt sånn endring i kurs. Avisa mistet litt av det radikale preget, ble mer ordinær, litt småborgerlig, litt, ja, i hele tatt. Så det og da kom det jo, dannet jo grunnlag for en arbeideravis, og da kan man si. Og det var spekulert i, og det var faktisk gjort et forsøk på at Fjellheim skulle selges til Røros Arbeiderparti, eller altså interessenter omkring, og bli en arbeideravis. Det ble ikke noe av. Men Henrik Rønn i Dovre spekulerte veldig om det her i sin avis, og skrev blant annet også at det var planer om at Fjellheim skulle bli arbeideravis, og at Olav O. Berg skulle komme tilbake fra Tynset som redaktør for den nye arbeideravisen. Men det var jo, ja, ingen røk uten ild, men det ble uten et tål, ja. Som vi vet. Så det her endte jo med at Røros Arbeiderparti vedtok, bestemte seg for å gi ut en arbeideravis fra 1907. Det var i tvil om navnet, men de endte opp med å kalle avisa for Mauren. Så, og det var jo et beskjedent blad som kom i de første årene. Og Mauren er jo en liten, men flittig krabat, så det er mulig om det som så for seg en liten og flittig krabat i forhold til de større storebrødrene som var Fjellheim og Dovre. Mulig det. Så var det tre liksom skikkelser her som var framtredende da. For den nye arbeideravisa, det var Ole Guldal. Han var jo lærer, utdannet. Jobbet som lærer på Røros og var veldig engasjert for arbeiderbevegelsen. Han var stortingsmann allerede fra 1910. Veldig framtredende på Røros. Og så var det Ole Grøtodal, som var også en flittig skribent. Skrev mye i Mauren og senere arbeidsrett. Og så var det en Johannes Iversen Ødegård, som var fagmann. Han var utdannet typograf og engasjerte seg i arbeiderorganisasjonene. Så han ble jo den som drev avisa til daglig. Han var både typograf og redaktør og alt. Han var en avis for seg selv. Så hadde han litt hjelp til å skrive. Mauren hadde 300 abonnenter i første året. Så var Røros Arbeiderpartiet og eier frem til 1911-12. Da kom arbeiderlaget og partiet i Gauldalen og Nordstrand inn med penger i foretaket. Og avisa skiftet navn til Arbeidets Rett. Hvilket år var det, sa du? Det var i årsskiften 1911-12.
Så da var det drøyt 10 år da, fra da som det var 3 aviser ja, fra, på Røros? Ja, fra 1907 til 1927. 20 år. Da var det 3 aviser. Så må vi kanskje ta med at det var også, kom også sånne ukesaviser, mer kan kalle organer for organisasjoner. Altså det var en samisk avis som heter Varen Sardne, som kom ut i første gang i 1910. Og det her var jo en... På samisk? Nei, på norsk, ja. Altså, ja. Teksten var på norsk. Titelen er samisk, sørsamisk, og jeg kan ikke sørsamisk, men det sies at det betyr budskap fra fjellet, Varen Sardne. Den kom ut i flere perioder, først fra 1910 til 1913. Og det var jo en av de ganske markante lederen for samene i Sør-Norge, sørsamene. Daniel Mortensen, som var primus motor for den avisa. Ganske interessant avisforetak. Og kjempet veldig for at samene skulle organisere seg. Og det er vel neste år, det er 100-årsjubileum, altså i 1916 eller 17. Første organisasjonen for samer, for samiske interesser. Så Breidablikk kom altså, nei, unnskyld, Varen Sardne kom ut fra 1910 til 1913 først. Så ble det et opphold. Og så kom jeg fra 1922 til 1927. Og den ble trøkt i arbeidsrett sitt trøkkeri da. Og så har vi Breidablikk, som var et organ for den frilynte ungdomsbevegelsen. Den var veldig sterk sånn fra 1890-tallet utover. Den eksisterer fortsatt, Norges ungdomslag. Men den var veldig sterk da, og var jo en del av venstrebevegelsen, kan man si. Veldig opptatt av det her med kultur og ungdom. Og. Så det var litt politikk i ungdomsbevegelsen den gangen, altså... Altså, hvis du var arbeiderungdom, så gikk du kanskje ikke inn i ungdoms... Nei, litt senere så ble det nok et skille der når du kom utover på, litt ut på 1900-tallet. Da hadde jo arbeiderbevegelsen sin egne ungdomsorganisasjon. Da. Så det ble litt skille der. Men altså, Breidablikk mest opptatt av kultur, altså litteratur og mye... litterært stoff i den ukesavisa. Og litt politikk og meninger også, ja. Mange kjente forfattere, som senere ble kjente forfattere, som skrev der. Mm. Den ble trykt i Fjelljom. Det var hovedsakelig, men også en periode i Dovre. Og så flyttet avisa til Elverum og til slutt til Oslo. Så den kom ut i 3 perioder faktisk. Det var først fra 1895 da, til 1900. Så fra 1907 til 1910. Og så fra 1914 til 1920. Det er klart, grunnen til det var jo at her gikk jo på dugnad. Her er en som laget Breidablikk, hadde ikke noe stort for det. Altså. Det tror jeg ikke var noen ting egentlig. I betaling, så veldig dugnadsbasert, og da er det jo avhengig til å ha ildsjeler, for å si det sånn. Så det er kanskje det som er årsaken til at det strandet innimellom. Det er veldig spennende ute i avis, men det er ganske slitsomt og krevende, altså. Så det er liksom, det er ikke noen gjør på en liten kveldstund, da blir den fort sliten, tror jeg. Hadde du flere publikasjoner som du ville nevne? Jeg vet om, altså, det var noe som Fjelljom ga ut som en slags magasin som vi mener heter Fjellblomsten. Som var sånn rent litterært
skrift, mener jeg, som, som ja, det, kan, det var jo en forløper for dagens magasiner som avisen gir ut på fredager, lørdager. Mm. Og så vet jeg om en avis som, som jeg vet lite om, men som da heter Anarkisten. Som kom ut her med noen nummer mellom 1915 og 1920. Mm. Det er det andre som vet mer om meg. Men fra sånn midten på 20-tallet, eller 27 som du sa, så, så var det Fjelljom arbeidsrett som var det som i realiteten var pressemiljøet på Røros da. Ja. Det... Var det fortsatt Fjelljom som da var dominerende av de to, eller hadde arbeidsrett vokst seg like stor før krigen? Det er veldig vanskelig å finne, for det finnes ikke oppdrivet, i hvert fall som jeg vet, opplagstall. Og det med opplagstall var bedriftshemmeligheter. Så det, det er vanskelig å fastslå, altså. Men vet du noe om hvor mange som jobbet der, for eksempel? Ja, det går det jo sikkert an å finne ut. Det har ikke jeg oversikt over. Men det vanlige var vel altså typograferen og trøkker, og den avdelingen var jo større enn redaksjonen. For det var redaktøren, og så var det kanskje en eller to T som var liksom fast. Og så baserte de seg veldig på kontakter ute i bygdene. Folk ja, det... som sendt, skrev og sendte inn stoff. Det er jo, hvis du leser aviser fra sånn, 1915 for eksempel, både, både før og senere for så vidt, så ser du vel det at veldig mye av det som står der, er ting som de har fått tilsendt. Altså rene referat fra møter, både kommunale og foreningsmøter. Og andre ting som de da for så vidt ikke har redigert noe redaksjonelt, sånn som det er vanlig i dag. Nei, det er riktig. Så det er vel en forklaring på at altså det var mindre redaksjonell redigering enn det som det har blitt senere. Å ja, kan ikke sammenlignes. Og de hadde jo altså både, både Fjelljom, som da var venstre, knyttet til Venstre-avisen, som var ganske mange av dem, og Arbeidsrett, som hadde... Arbeiderpartipressa. At jeg sluttet der, så fikk de jo tilsendt fra sentralt, altså artikler og... For de klarte jo ikke å produsere alt selv, altså redaktørene kanskje en til, og noen mer tilfeldige korrespondenter i bygdene, da. Så, å lage fire sider på annen hver dag på storformatsider, som det var da. Ganske omfattende jobb, altså. Mm. Så, ja, det, men det, med, det er ganske interessant, det med, og vi vet jo ikke helt da, hvem som var størst, men jeg har jo inntrykk av at de var sånn, Fjelljom arbeidsrett var noen veldig jevnstor i mellomkrigstida. Altså mm. arbeidsrett fikk veldig oppblomstring omkring 1910 og 1912 da, for å si det, og 1920. I takt med at arbeiderbevegelsen ja. Ble sterkere. Ja, og da, da kjøpte han seg, altså, kjøpte seg en eget hus som stod på Nilsenhjørnet, og investerte i nytt utstyr, og fikk en veldig oppblomstring. Mm. Men så kom det krakket først på 20-tallet, altså for det første stor arbeidsledighet. Og målgruppa for arbeidsrett var jo de som hadde dårligst råd, for den, tror jeg. Og de måtte jo prioritere klær og mat framfor avis. Det var et ganske enkelt valg. Så da gikk nok litt ned med arbeidsrett, og de gikk jo ned på antall utgivelser til to i uka. Og i tillegg til det så var det partisplittelsen. Og der han redaktøren i retten følte kommunistpartiet. Så retten var kommunistavis før krigen? Retten var kommunistavis i, altså det var jo en diskusjon innad i Arbeiderpartiet i et par år før splittelsen. Og redaktøren i Arbeidsrett rundt 1920 var, altså når det kom til splittelsen så følte den med kommunistpartiet. Retten var kommunistisk avis i 14 dager. Ja,
Jeg sa i starten her at Olaf Oberg kan reknes nærmest som en stamfar for alle pressefolk på Røros. I hvert fall så var han en veldig sentral skikkelse, altså som redaktør i Fjelljom og eier. Men det viste seg jo det at han var jo læremester for dem som senere ga ut aviser på Røros. Henrik Grønn i Dovre, han som var redaktør der i over 20 år, han var utdannet og hadde læretiden sin i Fjelljom. Johannes Ødegård, som var med og startet retten og som var redaktør og trykker der, han gikk læretiden sin i Fjelljom. Så sånn skjer den at det er liksom vevd sammen der Rørospress-historien. Det er sommeren som går att. Arbeidsrett fikk veldig oppsving fram mot 1920, så kom da arbeidsledighet, partisplittelse, som nok gjorde at avisa fikk trøbbel. Og gikk blant annet ned til utgivelse 2 dager i uka på 20-tallet. To seg opp at utover på 30-tallet. Og gikk over at det kom ut 3 dager tidlig på 30-tallet. Fjelljom var vel mer sånn jevn. Fjelljom var vel det største problemene sine rundt frem mot 90. Med hard konkurranse fra Dovre, hyppige eierskifter, dårlig økonomi. Det var i hvert fall mitt inntrykk uten at jeg har hele og fulle oversikten over økonomien, så var det vel, og opplag, så var det vel liksom jevnt for Fjelljom utover, eller jevnere da i hvert fall, enn for arbeidsrett utover 20-30-tallet. Men det er ganske vanskelig å finne ut hvem som har størst, altså, fordi at det her med opplagstall var tydeligvis bedriftshemmeligheter. De brukte, jeg tror faktisk begge skrev at de var distriktets største blad i egenannonser. Det sto aldri noe om hvor mange abonnenter de hadde. Og det er også vanskelig å finne ut fra statistikk, som jeg har skjønt, og andre medieforskere og trøbbel med akkurat det der. Så det inntrykket mitt i hvert fall er at jeg var noenlunde jevnstor, kanskje. Jeg tror faktisk det. Og det var det da fram til 1943, da Fjelljom ble stoppet. Så kom krigen, og begge kom ut bortsett ifra der kamphandlingene, altså ifra først på mai. Sist på april 1. mai, da tyskerne hadde nådd fram til våre trakter, så var det stopp i utgivelse noen dager, kanskje en uke, for begge to. Men så kom begge to ut at det gikk ikke som vanlig, men de kom nå ut, underlagt sensur. Og det i 1942, da kom det vart. Altså, det var opprettet noe som heter pressedirektoratet, som okkupasjonsmakten skulle ha overoppsyn med aviser og sende ut en dekret om hva som kunne skrives og hva som ikke kunne skrives. Og så var det jo med mangel på papir, blant annet. Det sammen med at okkupasjonsmakten hadde jo ikke noe sans for demokratiet, altså det var ikke behov for flere aviser på en by eller på en plass, det var helt unødvendig. I følge dem, så da ville de rasjonalisere, og at det skulle, altså ville helst sammenslå, eller noen plasser så ble det sammen, avisen sammenslått, det er en. Andre plasser så ble det, fikk den ene komme ut, den andre ble stoppet. Og sånn var det på Røros. Og det var diskusjon om hvem som skulle stoppe. Og ifølge noen møtereferater som jeg har sett, så var begge redaktørene var innstilt ville stoppe avisa. Og da var det jo da pressedirektoratet som bestemte
uvisst årsaker at arbeidsrett skulle komme ut, Fjellum skulle stoppe. Så det skjedde vel fra 1943. Så i to år så var arbeidsretten eneste som kom ut på Røros. Underlagt sensur og i det hele tatt. Og måtte jo ta inn artikler som ble tilsendt fra NS blant annet. Ikke så mye, men altså, arbeidsrett var jo ganske perifer. Vi var jo ikke sett på som det viktigste organet i verden. Da heller, kanskje. Så de fikk jo holde på litt som de ville, da, men det er klart, det var jo frykt. Altså, de tørste jo ikke å opponere noe særlig. Det gjorde jo ikke de store avisene heller. For det var jo, da hadde jo Jens betydende med både det ene og det andre. Var det noen skifte av redaktører eller noe sånt? Det var det. Reidar Åmo var redaktør ved krigsutbruddet. Gikk av i 1940. På sommeren, tror jeg. Samtidig med at den mor hans døde i de samme dagene, og det var litt sammen med at han tok over noe gardsbruk i Dørsbygda. Kanskje ville han heller ikke vært avis under diktaturet, avisredaktør. Det vet vi ikke om, men i hvert fall da han ga seg i sommeren 1940. Da var det Jon Kåin, som var tidligere knyttet til redaksjonen, som overtok. Men heller ikke han var innsatt av, Nei. Okkupasjonsmakten? Nei. Det var 90. Og etter krigen så ble jo han, altså alle avisene som kom ut i krigen, ble jo granska i ettertid. Og Kåin slapp jo fra det med æren i behold, må han si, fordi at han, i hvert fall i siste del av krigen, så deltok han jo i illegalt arbeid. Poenget var jo at pressefolk hadde utvidet rettigheter til å rese. Det var noen ordninger med resepass. Og det hadde jo de, så klart. Så han ble brukt som kurer og var blant annet i forbindelse med det her motstandsfolka som lå i fjellet på Alvdalstraktene. Jeg husker ikke hva den gruppa heter, men det har jeg fått bekreftet fra en av dem, eller fra to av dem som var med i den gruppa. Kåin var da en slags kurer, eller deltok i det arbeidet. Og så rømte han til Sverige det begynte vel å brann litt under føtten, så han rømte til Sverige i slutten på 44, eller starten på 45. Og var hjemmefrontleder når han da kom at på i mai etter freden. Var det noe illegalt? Og da ble det innsettet en fra NS de månedene i arbeidsrett. Var det noe illegalt aviser på Røros under krigen? Ikke som jeg kjenner til. Og det gikk ikke så lang tid etter mai 45 før Fjellum var på gata igjen? Fjellum var veldig fort opp og gikk, det var tydelig at, for der var det forskjell på avisene. Noen hadde jo fått konfiskert utstyret sitt. Noen steder var det bomba, sånn at det var ødelagt i større byer. Men det er tydelig, altså, Arbeidsrett og Fjellum ga ut to fellesnummer, som heter Den frie Rørospresse. To utgaver. Rundt den 20. mai 45. Og så begynte Fjellum å komme ut allerede. Mindre enn en måned, tror jeg, etter freden. Så tydelig at i det gamle avishuset her, bort med Ytterelva, så sto produksjonsutstyret klart. Sånn måtte nesten være, ellers hadde vi ikke klart å komme i gang så fort. Så var det der påstanden om at det her ga konsekvenser flere ti år senere i forhold til størrelsen
det är klart att de som kom ut i krigen hade ju de fick ju ett försprång det är klart men så var det och här var ju väldigt stor uppmärksamhet omkring efter krigen. Och det vart lagat ordningar så att de som stoppa fick första rätten till att köpa nytt utstyr. Och olika såna ting. Och det var ju särskilt arbete. Det var lite en lite snodig situation där. För det att det var de flesta som vart stoppa var ju arbetarpartiaviser. Och efter krigen så körde ju då var det en stark man i framträdande man i arbetarpressen som hette Ona som körde väldigt hårt på att alltså arbetarpressen det var det som låg bak har mått få fördelar för att komma sig på fotet. Och i den presshistoria jag läste så han tar inte lite i när han beskriver hur eländig situationen var runt omkring så att alltså de avisen har stoppat alltså arbetarpartiet avisen måtte vara med hjälp. Och då men i den gruppen så var det ju en del andra aviser där bland Fedjom. På den andra sidan så var det och startade en intressegrupp för de som kommit in i krigen. För de ja, de hade ju någon felles intresse då. Men för exempel de var det inte prioriterat för nytt utstyr. Arbetsrätt hade under krigen ja, de slet med gammalt utstyr från förr. Så de hade under krigen bett om hjälp till att få något nytt tryckutstyr och fick det. Ifrån Moss arbetarblad. Som var konfiskert. Och där var det ju sak efter krigen så då måste arbetsrätt utåt med det de hade betalt. Så de måste utåt med jag tror det var 14 000 kronor. Ja. Det var ju en del pengar då. Till Moss arbetarblad som då fick köpa nytt utstyr för det. Så de måste alltså betala för att få behålla det utstyr de hade fått då. Men kan du si at det at arbeidsrett har vært en del av A-pressen tradisjonelt, at det er en del av forklaringen på at, at retten da fikk en sterkere stilling etter hvert? At retten var en del av arbeidspressen? Ja. Det er helt klart. Det skjer jo. Men det var det jeg skulle si, at det er vanskelig, og det her styrkeforholdet, det det är vanskligt att mena det ena eller det andra tror jag alltså någon fördelar har nog arbetsrätt och komma ut hela tiden men samtidigt så måste ju vara alltså de hade ju varit ett organ för i det yttre för folk som inte kände i förhållande så var måste ju läses som ett organ för NS kunde ju inte vara något särskilt att dra med sig det efter krigen. Nej. Och för andra så i och med att och Fedjom kom ju väldigt fort igång att och var på föten ganske fort. Så liksom, det er ikke entydig der, og det er vanskelig å finne ut. Og styrkeforholdet var kanskje ikke så forskjellig de første årene. Det er vel kanskje når du kommer litt lengre ut på 60-70-tallet at det begynner ja. Å skje større endringer. Ja. Nei, jeg vil påstå at det var den avisa på Røros som først gikk over til offset-trykk, ville overleve det, eller ville bli den sterkeste. Og det var arbeidsrett? Det er min påstand. Ja. Och då tjente ju retten väldigt på att göra stor pressegruppe. För retten gick över till offset i 1970. Och då var det ju en det var ju fortsatt en Ona som vi snackade om som gjorde stor inköp av offsetpresser och placerade runt i arbetarpartiaviser runt omkring. För det var då en 3-4 år där då som arbetsrätt hade offset med möjlighet att trycka flera sidor och färger och ny teknik då. Men Fjelljom fortsatte producerade på den gamla måten. Ja, det var nog det jag vet inte.
produserte Fjellheim på gamle måten fram til den første konkursen, kanskje? Nei, det gikk over til Hofstedt i 1974, var det vel. Uka etter Marten i 1974. Klart. Begynte med å produsere på Hofstedt. Men så gikk det jo ikke mer enn fram til januar 1976, før den første konkursen. Nei. Og da var vel styrkeforholdet på en måte satt slik at retten hadde et forsprang? Ja, det, jeg tror at det nok en viktigere årsak enn krigen. Jeg har det inntrykket i hvert fall. Ellers er inntrykket at utover 50-tallet og 60-tallet begge avisene slet med gammelt utstyr, og det var slettes ikke noen gullgruver, altså hverken den ene eller den andre. Så liksom å bygge seg opp nå med noe overskudd og noen store, fete bankkontor, det tror ikke noen av meg det. Så det var jo liksom ikke poenget med avis, var jo ikke å tjene å bli rik heller, altså. Skulle jo betale folk lønn, men altså, så veldig sånn profittorientert var jo ikke presset på den tiden heller. Er den mer profittorientert nå? Det kan jeg skrive under på. At, det var folk som oppdaget på 80- og 90-tallet at her gikk det an å tjene penger.